jag säng och le. Glöm allt som är sörgmodigt, tomt och trist. Du ska se, sorgen drar och allting ordnar sig till sist. För säng och le, syng lite om to som tror på äventyr. Och du vill se att du vill få mer av allt vad livet blir. Hjärtlig, hjärtlig välkommen till Grue i Finnskogen. Välkommen till Syng och le-programmet. Har vi ett entusiastiskt publikum här? Dette lover bra. Det er ikke alltid vi som står på scenen får applausen etterpå, så takk for applausen alle sammen. Tusen. Vi er altså på Sulria, vi er på Finnskogen Kro og Motell. Og da er det helt naturlig at vi skal ha med en ekte, innfødt finskoging. Og det er ikke hvem som helst, han er kjent over hele landet. Han er trekkspiller, han heter Kjetil Skarslien. Hjertelig velkommen, Kjetil. Denne mannen har spilt trekspill siden han var 2 måneder før han ble født. Jeg er liksom, det er rart med Kjetil Skarslien, jeg har alltid hørt om han. Og så er det det som er, han har sett slik ut, han var til og med født med skjegg. Ikke dårlig. Du, nå skal vi, jeg skulle til å si at vi skal ta livet på Finnskogen, men jeg håper ikke det. Det var Julebo som gjorde, men vi skal ta den allikevel. For det er i hvert fall en vals som jeg tror de aller, aller fleste rundt omkring i Norges land forbinder med Finnskogen. Og da er vi straks i gang med livet i Finnskogen. Kjetil Skarslien, vokst opp, hvordan var livet på Finnskogene da du var små gutt? Livet på Finnskogene var, holdt på å si, nesten før som det er i dag. Det var litt mer, bodde mer folk her, for å si det sånn. Nå er det jo litt som alle småsteder, så er det litt uttynnet. Men i gamle dager så var det jo gå oppover gata her, det var jo som en Karl Johan, det med hester og biler og kjerrer og full pakke. Masse tømmerhoggere og sånn som slo seg til her. Når begynte du å spille trekspill? Jeg var 4 år. Første gang jeg hadde konsert. Da var det på en liten tømmerstue som dessverre er revet nå oppe i Sulria her. Og det var gutteklubben som hadde et show til inntekt for et eller annet. Og da var jeg 4 år og ble da tvunget til å spille av broren min som var formann i klubben. Og da var det, jeg husker jeg var jo så liten, så jeg måtte sitte på en stol, og faren min satt bak og dro belgen, for det kunne jeg ikke. Men jeg spilte Over bølgen. Og det har blitt skrevet, og det har blitt sunget om Finnskogen, og du har tatt fatt i et prosjekt nå, som du har brent litt for, en kjent forfatterinne herifra. Ja, det er Åsta Holt. Hun gikk bort i 1997, og da hadde vi en avtale etter et TV-program som vi var med på, da hadde vi en avtale om at jeg skulle lage musikk til hennes dikt, plukke ut en del dikt og lage musikk. Og det sa Åsta at det må du gjerne gjøre, Kjetil, men da skal du ikke lage sånn pling-plong musikk. Du skal lage vakker finskogmusikk, litt mollstemt. Og så jeg har bare prøvd det, for jeg tørte jo ikke noe annet. For nå er sommerhimmelen så fargeløs som matt, og inga stjerner blenker i den bleike juni natt. Men jeg vet andre himmel, at 1000 stjerner
så hvite regnet som deg var av engle hender sådd. Og hvorfor skal jeg leite etter stjerner i det blå? Og hvorfor tøye etter det som ingen mann kan nå? Du grønne stjerne himmel, ligg bredt for hver manns bord, og minner om at stjerner og i jorda titt har ro. Og nå er sommerhimmelen så fargeløs som matt, og inga stjerner blenker i den bleike juni natt. Men jeg vet andre himler at tusen stjerner strål, så hvite regnet som deg var av engle hender sådd. Og hvorfor skal jeg leite etter stjerner i det blå? Og hvorfor tøye etter det som ingen mann kan nå? Min grønne stjerne himmel ligg bredt for hver manns fot, og minner om at stjerner og i jorda titt har ro. Skal jeg leite etter stjerner i det blå? Og hvorfor tøye etter det som ingen mann kan nå? Du grønne stjerne himmel, ligg bredt for hver manns fot, og minner om at stjerner og i jorda titt har ro. Jeg driver i høyre tømmer om dagen, og der kommer jagge meg måler. Nå ligger jeg tynt an. Ja, det skal jeg love deg, gutt, for disse tømmerhøyre som jeg har hyret, det er noe av det dummeste jeg har gjort. Men jeg gjorde det av min godhet, som Emil i Lønneberget sa da han kysset lærerinna. Da. Jeg sa, to karer der skal jeg aldri kysse, men... Nei da, dette er byfolk, og du vet, de har aldri høyre noe tømmer. Han eldste tå dem. Han sier at han har spilt trekspill i 70 år, og over det. Og den konserten er glad ut i jeg var på, gutt. Det var fin av det fælt. Og han Are da, han er litt yngre og spreker han, men så har han regnet seg opp at ei hulder ifra Vermundsjøen da, og fått unge med ho og så. Så nå måtte han begynne med noe mer da, enn at han har drivet med helve livet, og reise rundt og spille teater, og tale om dårlige eidskogvitser. Så kom de og ba meg så tynt, og da må få lov til å prøve å høgge litt. De skulle pynte på barnetrygden og pensjonspoengene selvfølgelig. Så vi får tro at de hegger seg opp litt, men første vik har høgget dem 1,5 kubikk ihop, og Are klarte dem 2 kubikk. Og dette høll akkurat til en voks snurring her, og så en flaske øl på deling da. Så jeg vet ikke hva som overlever, jeg sa kære der. Men... Jeg har tenkt at jeg må prøve å gjøre noe med det da. Men årsaken til at de høg så lite disse første vikun, det tror jeg var rett og slett at de brukte kreften på noe annet. For jeg har mistanke om at de lå bak stubberøtten og onanerte. Og da blir det ikke 18 år i muskler, vet du, til å høgge temmer, det er klart. Men... Jeg har funnet ut at jeg har en søster som har bodd innenfor da, i over 36 år, tror jeg det er, på Løneskoven. Og der er det så fint, så det dyra som går i skoven der, det kaller hun for hjort. Og når jeg kommer hjem til meg på besøk, så koker jeg makaroni til meg.
Så det klart, jeg sa at om jeg ikke skulle onanere, så ble det gærlig, for jeg skulle sagt onanere selvfølgelig. Da hadde de skjønt det, de hadde sikkert ikke gjort det. Så nå får de få sjansen ei vike til, og så og Høgge da, så får vi se om de klarer, og så gjør at ferdig hun hadde efter før jul. Men jeg har en annen idé da, jeg har tegnet med meg nå et remedium, så kanskje kan gjøre at de blir sprekere. Vi har en friserdame her på skogen, og hun, ja da, hun syns så synd på meg, for jeg drev å miste håret da. Så da laget jeg noe som kalles for «Å, det kongle». Ja. Og dette mente hun sikkert jeg skulle bæke i håret mitt, og det gjorde jeg, men da reiste det enda mer, så det var nok litt hårfjernermiddel dette her i stedet. Og da tenkte jeg kanskje at det skulle drekkes litt da, i stedet. Får vi prøve det? Jeg får begynne å se om det virker. Ja. Dette var det ingen direkte transmak på, skal jeg si det. Ja da, det de har noe her på skogen som kalles finskogdram, som du ser, du får kjøpt på pole. Og det da 40% det, akkurat på håret. Ja, han behøver ikke skape seg helt, for det så jævlig. Men den finskogdrammen da, hvis du har smaket den, den er 40%, og så er det en liten snekt og fuselin. Men den her, den minst 72%, og smaker bare fusel. Så jeg skal ikke nevne navn på henne som har laget den eller skaffet den, for jeg er veldig diskret slik. Og da vil jeg sikkert få stig mange kunder her hvis du fikk vete hva dette var. Men i hvert fall så tror jeg den virker. Så den skal du få til meg da, og drekke den virker her. Og jeg er sikker på det at hvis hun Johaug hadde brukt dette her i stedet for den der på truten sin, så hadde hun aldri vært i teie doping. For denne her er så sterk, så denne dreper alle dopingmidler. Ja da, så får du prøve. Han Arekern er ute og gjerne han, eller? Men jeg har en gåte åtte da, liksom. Jeg tenkte vi kunne ta det her slutt for å høre om det kanskje er bedre til å gjette gåter eller høgge temmer. Hva er det for noe som ingen vil ha? Den fattige kaster på bakken, den rike stekker i lommen. Dette er det ikke, i hvert fall. Nei, klarer ikke den. Jo da, det er snar av det. Ja. Mina damer og herrer, neste innslag er et vakkert innslag, både kroppslig og sangmessig. Fra norsktoppens historie, den siste som var den store norsktoppdronningen, Kari Ormensøyl. Vi ønsker Kari velkommen. Jag är på väg någonstans till vägen för mig. Ensam igen men fri och ganska stark. Ändå ibland när minnet kommer för mig. Känns det som om jag gick på helig mark. Inom mig vet jag nog att det var riktigt. Men när vi stod där kändes det så fel. Kärleken ska man handskas med försiktighet. Om den behandlas rätt förblir den hel. Ja du, jag önskar att den lycka som du funnit, den ska bli något som du alltid får ha kvar. Fast den glädje som vi delat har försvunnit,
så ska jag alltid minnas dig och som du var. Och du, jag önskar dig det bästa här i livet, för du är något av det finaste jag vet. Och du, jag vet att allt du drömt om blir dig givet, och att din glädje ska bestå i evighet. Ser du berg och sjöars blanka glitter, det finns så mycket jag kan glädjas åt. Så du får aldrig tro att jag är bitter, jag känner glädje där det förr fanns gråt. Och du, jag önskar att den lycka som du funnit, den ska bli något som du alltid får ha kvar. Och fast den glädje som vi delat har försvunnit, så ska jag alltid minnas dig och som du var. Och du, jag önskar dig det bästa här i livet, för du är något av det finaste jag vet. Och ja, jag vet att allt du drömt om blir dig givet, och att din glädje ska bestå i evighet. Jag är på väg någonstans dit vägen för mig, ensam igen men fri och ganska stark. Ändå ibland när minnet kommer för mig, känns det som om jag gick på helig mark. Inom mig vet jag nog att det är riktigt, men när vi stod där kändes det så fel. Kärleken ska man handskas med försiktigt, om den behandlas rätt förblir den hel. Det var Kari Ormestøyl. Vi skal ha mer sang. Denne gangen også norsk toppstjerne. En mann som har skrevet mange låter som er blitt allemannseie i Norge gjennom årens løp. Han heter Finn Erlandsen. Reddik! Jeg har vokset opp på bygda, der har vi et ungdomshus. Det var samlingsplassen vår i ungdomstida. Første gangen jeg var der, var da bygde kinoen kom, så Tarzan film på det så lenge sida. Ungdomslaget var driftig, huset fyltes opp hver kveld. Det var dansekurs, leikaring og teater. Og når lørdagskvelden kom, ja, da ble det dans og svell. Med trekkspill og gitar ble det dans. Nå skal det fine synge, det gamle ungdomshuset alltid leva. Vi må passe på så i tvei, for igjen. Og til deg som ung i dag, kom bli med og slå et slag for huset vårt og bygda som de skal. Vi fikk ikke gå på dansen før at vi var konfirmert, og det var vel det vi aller mest så fram til. Men året før så lå vi der i skauen for å se at vi glisa, men låt folk få være i fred. Men endelig kom dagen da jeg selv stod konfirmant, og i juni var det fest på ungdomshuset. Og så stolt i ruta dratt og slips ut mot huset det bar, og på lommo har vi nå visst nært framfar. Ja, så la det gamle ungdomshuset
alltid leva. Kom igjen da! Jo, pass på så vidt veier du igjen. Og det deg som ung i dag, som blir med og slå et slag for huset vårt og bygda som de skal. La det gamle ungdomshuset alltid leva. Vi må passe på så i tveien gror igjen. Og det deg som ung i dag, kom vi med og slå et slag for huset vårt og bygdas ungdomslag. For huset vårt og bygdas ungdomslag. Allsang. Jeg må ha litt hjelp med teksten der, for at dette handler om en dame som heter Mari. Hun var bedårende. Prøysen. Kan dere den? Men hun hadde kjøpt noe. Hva var det? Hun hadde kjøpt... Nye sko. Nye sko. Og hvor hadde hun kjøpt det? På butikken hans Kåre. Ja, der sitter Kåre, ja. Men så var det blusa. Blusa, det er tingen. Var den ny? Nei, det var omatsidden. Omatsydd, ja, så det var ikke butikken til å kåre denne. Men i hvert fall i siste verset så får vi altså med at denne Mari, hun har fått seg noe nytt allikevel. Hva var det hun hadde fått som var nytt? Han var med kjæreste, ikke? Ja, det var kjæreste, ja. Helt riktig. Og han var ny av året, du verden, for ei flyfille. Her kommer Mari, du bedåre, mine herrer. Vi vamper i gang. For Mari, du med åren, har du fått deg nye sko? Nei, da de var kjøpt i fjor på butikken hans Kåre. Mari, du med åren, skjøttet ditt er sikkert nytt. Nei, da det er oppvaksitt. Jeg slite fjore året. Men hvordan har jeg vært i skjuljatten deg? Hvordan har jeg vært i skjuljatten deg? Hvordan kan jeg så skinne på langende lei? Den blusa, det er tingen. Den er ny, det ser jeg nå. Nei, det er den gamle blå som stram over bringen. Mari, du bedåre, har du ikke noe nytt og fint og flott? Jo, en kjærest har jeg fått, og hen en ny for året. Og derfor har jeg vært i skjuljatten deg, og derfor har jeg vært i skjuljatten deg. Derfor kan jeg stå og skinne på langende lei. To, ei, sang! Da, kjære publikum, har vi vært innom veldig mange forskjellige sjangere. Vi har hatt trekspillmusikk, vi har hatt visesang, vi har hatt norsk toppslagere. Men det vi ikke har hatt enda, er det noen av dere som liker countrymusikk? Og selvfølgelig, et program som dette, skal vi innom den sjangeren nå, og da har vi ikke hvem som helst. Arvid Akke Strand, velkommen! Hello, Mr. Cash. Hello, my name is Johnny Cash. Akke, du lever og ånder for countrymusikken. Ja, det gjør jeg. Fra jeg var så stor, Gunnar. Kanskje jeg var litt sånn. I hvert fall så hele mitt liv har jeg levd under for countrymusikk, og spesielt Johnny Cash, Jim Reeves, Waylon Jennings og et par andre som jeg ikke skal fortelle om nå. Du har god smak, og vi skal starte opp med en av de du nevnte her. Ja, det skal vi gjøre. Vi skal starte med en låt av Jim Reeves. En fantastisk låt som heter Four Walls. Åh, og så får du kanskje publikum med å synge her, og det tror jeg nok. Det hadde vært herlig. Vær så god! Ah.
Out where the bright lights are glowing, you're drawn like a moth to a flame. You laugh while the wine's overflowing, while I sit and whisper your name. Four walls to hear me, four walls to see, four walls to near me, closing in on me. Sometimes I ask why I'm waiting, but my walls have nothing to say. I'm made for love, not for hating. So here, where you left me, I'll stay. One night with you, it's like heaven. And so while I'm walking the floor, I listen for steps in the hallway and wait for your knock on my door. Four walls to hear me, four walls to see, four walls to near me, closing in on me, closing in on me. Tusen, tusen takk. Det er noe som heter man sparer rosin I pølsen til slutt. Og da har jo alle allerede observert at vi har en legende her I kveld. En levende legende. Mine damer og herrer, selveste GT Sara. Det vel mange som har hørt meg før her. Så det forratt litt av det gamle, men det gjør vel litt noe det. Nei. Jeg lever oppåt og oppåt. Som han sa, jeg har blitt 92 år. Det helt utrolig. Jeg vet ikke hva den tiden har blitt der, I det hele tatt. Skal jeg si til oss damene som her, det første tegnet på at vi blir eldre, vet du hva det Det noen sko av klemme mer enn mannfolka. Og mine har klemt lenge nå, synes jeg. Skal vi ta en lite på kanten, da? Det var en smågutt som våkna om natta, derfor han måtte opp og tisse. Og så gikk han forbi soveværelsesdøra til foreldrene sine, og den stod litt på gløtt. Så kikket han inn der. Så fikk han se mammaen sin som hoppet opp og ned på en pappa. Men sa ikke noe. Før til frokosten så sier han til mammaen sin, mamma sa han, hva var det du gjorde med en pappa I natt? Vi synes han blitt så tjukk, sa, så vi skulle prøve å få han noen kilo. Ja, det hjelper ikke, sier guttungen, for når du har gått på jobben, sa han, så kommer nabokjæringen på humper nå på at. Det var en som holdt foredrag om spøkelser og det. Og så spør han I salen etterpå om noen hadde samlet hjem et spøkelse. Det var helt stille. Så spør han en gang til om noen hadde samlet hjem et spøkelse. Jeg det kjæring som sier, har du hatt samlet hjem et spøkelse, sier han. Jeg synes du sa spekepølse, sier han. Og et ekte bare av det som drev å stre seg fælt for at de skulle få barn. Men de greide litt det, det vel mange som kjenner det. Men I hvert fall så sier doktoren, prøv noe nytt. Prøv noen nye stillinger eller et eller annet. Etter tre måneder så kom de tilbake satt av og gravid. Og så greide de dette, sier doktoren. Jo, sier gubben, vi satt og åt middag. Så datt en gaffel I gulvet, så skulle jeg bøye seg og ta opp den gaffelen.
Da fikk jeg så løst, og da ble det. Ja, men så fint da, sier doktor. Ja, men vi slipper aldri inn på den restauranten noe mer, sånn. Dette en nydelig liten sang forresten som jeg har fått av en god venninne som dessverre har gått bort. Men den sangen har de fleste blitt veldig glad i. Kanskje. Jeg vet ikke alltid når du kommer, det må jeg bare leve med. Vi hadde en vår og sommer som ikke kan gi meg fred. Et liv jeg ikke vil miste, men likevel redd for en høst. At drømmer og håp skal briste, og ingen kan gi meg trøst. Der står du i morgensolen, her står jeg i morgenskjolen. Større lykke fant det seg på denne jord, tro meg. Der var du min morgenglede, for første gang var jeg til stede i mitt liv. For uten frykt, med deg var livet trygt. Vi vet ikke noe om det som kommer, det må vi bare leve med. I tankene finnes en sommer, mens livet går videre. Et liv jeg ikke men likevel redd for en høst. At du ikke kommer i solen, og ingen kan gi meg trøst. Der står du i morgensolen, her står jeg i morgenskjolen. Større lykke fant det seg på denne jord, tro meg. Der var du min morgenglede, for første gang var jeg til stede i mitt liv. For uten frykt, med deg var livet trygt. Tusen takk. Ja, du skal se, sorgene drar, og allting ordner seg til sist. For syng og le, syng litt om to som tror på eventyr. Og du vil se at du vil få mer av alt hva livet byr. Tusen hjertelig takk for oss, alle sammen!